Ja, men er det sånn vi skal på sykkeltur? Det ser ut som vi skal på bytur. Gjør vi det? Da har vi jo syklet sånn hele veien. Det fungerer kjempefint altså, i vårt tempo. Ja, men jeg tror i dag må vi ha litt høyere nivå på det, så jeg tror jeg må gi deg noen klær og ha med noen fancy sykkeltøy. Skal du være hvit? Ja, jeg vil være hvit. Mm. Nå er jeg spent. Du er grønn. Jeg ble grønn. Oh my god. Det er tights. Bukse også. Det gruer jeg, vet du. Ja, ja. Ja, nå gleder jeg meg til å se de ser ut som syklister, og det blir spennende å se hvordan formen de sine her. Jeg skal i hvert fall få testet de, og skal gi de noen tips, og selvfølgelig dere også. Ja, det så jo vanvittig bra ut. Skoene dine, Hedda, jeg vil ikke si de står helt i stil. Jeg måtte jo ha min egen vri. Jeg måtte jo ha leggvarmer og litt sånn. Jeg måtte stasje opp litt. Nei, jeg godtar den. Ok, det var fint.